Nei, det er jo klart at VM betydde mye. Det var det store målet for sesongen, og når man klarer å oppnå det, så er det utrolig deilig. Og så må man på en måte må man være flink til å sette seg nye mål igjen når man er over. Men det er jo klart at det å nå målene sine, det er jo det man, det er jo det man trener for, og det gir en utrolig deilig følelse inni meg. Da. Hei, jeg heter Johannes Høsflot Klæbo. Jeg er 20 år gammel og går for Byåsen IL, og er en del av Norges Skiforbund sitt rekruttlandslag. Man har gjerne hatt flere forbilder opp igjennom. Når man var liten så man jo veldig opp til skistjerner som gikk på den tida, og man har, skal ikke legge skjul på at man har vært Petter Northug sine prestasjoner i skisporet har vært inspirerende å se, og så har man i tillegg hatt en Didrik Tønseth i klubben som har vært en bra frontfigur for klubben, og som er et godt forbilde som person, og det er personer som på en måte har vært forbilder for meg som jeg har sett opp til. Supertalentet har allerede vist en hel langrennsverden at han har tatt store steg foran denne sesongen. Spesielt har han fått skryt for teknikken. Nei, mine beste egenskaper som skiløper må være at jeg har et bra rykk, jeg har en bra akselerasjon som gjør at man kan avgjøre skirenn på slutten av løp, og det tror jeg er noe man er nødt til å ha i dagens langrenn, og det er noe som man selvfølgelig har jobbet med over lang tid. Nei, Johannes er en, altså det er lett å bruke talangbegreppet, men han er virkelig en talang, og det bygger på at han er veldig god teknisk. Han er rask i tanken når det gjelder teknikk, taktikk. Han er veldig villig til å dele med seg til de andre løperne også, og det er en veldig god egenskap å ha i laget. Så at, han tenker hele tiden utvikling, han prøver seg fram, og veldig eller god på just de tingene og hele tiden tenke detaljer i fremtiden. Man starter dagen med å være utrolig motivert for å gå ut og gjøre den jobben som kreves, og utrolig forberedt mentalt da, på å få en skikkelig god hardøkt, og det er det som gjør treningene optimal. Hvis hodet ditt er påskrudd, så vil treningsøkten gå utrolig bra, og da, det er på en måte det man jobber for, og den godfølelsen kan man få om det er sludd og regn, eller om det er sol og trikkeskinn. Trener, smører og morfar Kåre Høsflot står i spissen for en heia-gjeng som har vært uvurderlig for Johannes på veien mot toppen. Heia-gjengen min er familien og dem som står meg nærmest, og de vet godt hvem det er, og de har betydd alt opp igjennom hele veien, og de er der i tjukt og tynt, og det spiller liksom ikke noen rolle om det enten går bra eller dårlig, da, for de er der uansett, og det er en utrolig deilig følelse å ha. Byåsen-løperen fikk raskt stempelet som den nye sprintkometen denne sesongen, men han viste alle under verdenscuphelgen på Lillehammer at kapasiteten også er på plass. Man vil jo helst være en allround-skiløper, en skiløper som kan gå fort på både distanse og sprint, og det er jo gjerne sånn at distanse tar litt lengre tid å jobbe opp. Utholdenheten må ha ganske mange hardøkter i bunn for å skulle bli god der, og det er noe som man jobber med hele tiden, men det er jo klart at det å være en allround skiløper er det man har lyst til. Før sesongen var U23-VM det soleklare målet for vinteren, men etter to pallplasser i verdenscupen de siste ukene begynner tanken å svirre rundt enda større mesterskap. Både VM i Lahti og OL i Pyeongchang neste år er jo på en måte ting man, det er jo ting man tenker på, men det i mine øyne vil jeg kalle det mer en drøm enn et mål. Det er mye som skal klaffe om man skal komme dit, men jeg får bare jobbe målrettet og hardt i de årene som kommer, og så får vi satse på at resultatene kommer til slutt. Med gode sjanser for et VM i Trondheim i løpet av de neste årene, ligger alt til rette for det definitive karrierehøydepunktet på hjemmebane for Byåsen-løperen. Drømmen er som følger at man har lyst til å gå VM på hjemmebane i 2023 og være med å kjempe om gullmedaljen der.
Men det Johannes har vartet om med så langt denne sesongen, ligger nok alt til rette for mer jubel utover vinteren.